masse nye batterier, men nå topper jeg Bianossi, så det er verdt litt strøm, litt filming. Så nå er jeg på første gang på over 4000 meter. Klokka er 7 på morgenen. Og turen har tatt 15 timer til å ha to overnattinger. I dag topper vi. Nei, i dag topper jeg Mont Blanc, hvis det går bra. Ingenting vært noe drøyere enn dette. Se disse her eggene der. Fall her ikke i denne sangen til helvete. Det er fremste på ruta i dag. Dette er spor fra tidligere, sannsynligvis i går. Klokka er 7 på morgenen. Og vi var 14 stykker, vi var overbooket på Durerita, det var 14 stykker. Og alle går selvfølgelig i taulag. Så derfor går det fortere enn vi ned. Satan, her blir det. Ooh.